Det er voksen. Og her er det en av de tingene som jeg må... ...si forvirret. Litt. Når de bruker ordet California. For da tenker jeg på... ...Steinberg. Altså, og de nevner jo på Pacific Pale Ale da. Og vi vet jo at Steinberg er lagerøl, som er gjæret på høy temperatur. Og åpen gjæring, tradisjonelt sett. Men det er mulig at det er. Og det er jo også. Jeg er litt forsiktig, for jeg skulle med en gang på de her. De 360-boksene. Det er det. Og det var faktisk litt bunnslo i boksen, men det var ikke mye. Men det er mulig at de har brukt Eiliar. Men det forvirrer litt når de begynner å bruke ordet California. For da tenker jeg Steinberg. Aromen er en del av humeldreven, ja. Men det er også maltdrevet. Sni og humle er nok klassisk. Jeg ser humle. Kan være sitra. Men jeg kjenner også noe som minner meg litt om alt av her, mitt sjøfra. Men sitraen har jo omtrent. Det er jo ikke så langt unna. Men det er noe som minner meg mer om. Av de steamølene, eller dampølene, som det er på norsk da. Så er det noe som minner meg mer om denne aroma. Er. Nå, ja. Det er bra, og det er nok en. Men jeg synes jo ærlig talt jeg skulle ha flekka. Man har nevnt det på boksen. Engi, som er såpass bra bryggeri, burde ha nevnt. For jeg satt nemlig der på boksen, og det var ingenting øvrig som har, ja, peker i en retning eller andre retning. De nevner ingenting, egentlig. Det er masse informasjon
om jeg gidder, ja, men svært lite om hva det er for noe, og det er det jeg bryr meg mest om. Vil jeg lese om historien til jeg gidder, så kan jeg gå på nett og gjøre det. Og jeg vet den. Jeg har lest den. Det er greit å ikke drive på å mikse tingene. Men altså, det er klassisk mer. Etterpreget i flere er klassisk mer enligere. Enn det er å være. Som mulig jeg tok litt innan jeg ble forvirrende som Kalifornien. För öl som kommer som är för när det är ett annat land på Steambear till California kommer. Det är inte så mycket brukt längre. Jo, det är brukt mycket nu, men det är tänkt på, men det går litt i Ipsum Hops, hva du kaller det. Så det kan være nei, for etterpreget er mer enn. Men så vet jeg jo at lager gjør på høy temperatur kan gå mer over til. Det er ikke så veldig stor forskjell på dagen her, og det er bra forskjell, men det er ikke så stor. De kommer fra egentlig samme familie, men de har spredt seg ut i to linker, to veier. Og dagen her er generelt sett mer nøytral. Eller det bidrar til mer crisp. Og det her er mye mer esterpreget. Også fruktpreget. Når jeg sier etterpå. Godt øl. Faktisk, jeg skal treffe meg til å stemme meg i godt. Et humørøv som er vil like det här. För bitterhet och humra är bra. Så var det en pejl. Och det brukar flera humra. Det är bra säkert. Lämt citra. Og halvt av min sjufra, men jeg er sikker på at det er noe annet opp. Og når du bruker så kunne man jo tenke på kanskje en sånn vin og nei, faen. Det er mange hummer som dyrkes i Australia og New Zealand, som er egentlig opprinnelig europeisk eller amerikanske, men de har en helt annen. Goldins. Den engelske hummer og Goldins. Det er et helt annet aroma og smaksbilde enn engelske hummer. Har sjekket med temperatur og jordsmål og ja. For det skal visst være. Røtter i forandre, ja. Kan du få?
Kalifornien är ju ett stort, en stor stat. Jeg må prøve å komme til en konklusjon. Da må vi ha oss litt remix. Litt tobaksreklame. Da får ikke se pakket. Da kan få. Den jo nøytral. Det var moro den tiden det her remix var. Det tror jeg var vanlig. Du kunne se forskjell på bankene. Bare med å se på fargene. Nå har du unnet med dette du gjør. Det er ferdig siste drøpene. For hva er de her? Jeg vil si altså, jeg var forvirret. Men jeg forstår det bedre nå. Det har jeg smakt på det. Så jeg vil faktisk gå såpass langt at jeg vil si at det er en med på tre, på fire. Hverken svak eller sterk. Før er faktisk mye godt. Og det dør jeg kan kjøre flere ganger. Nå når jeg vet hva det er. Og dere som følger meg på Facebook, vet vel at jeg har to, en eller to bokser til. Jeg er usikker. Det er i hvert fall en til. Og det vil ikke bli noen problem med. Og ta den boksen. For nå vet jeg hva det er for. Men det var det Kalifornien som forvirret meg. For da tenkte jeg automatisk at det var et steambær. Men det er egentlig ikke det. Vil jeg si. Mulig de brukte og lurt meg. Bruktlaget her og lurt meg. Med høy temperatur og kanskje trøkk i her i. For det var Kinn som driver på mest på meg, det med åpen her i Norge. Altså det jeg har forstått så har ikke jeg gitt så mye åpen her i. Men jeg tror vi sier at vi sier skål. Så ønsker jeg faktisk alle seriene mine en sabla bra sommer. Og så kommer jeg nok tilbake når jeg har noe. Men that's it.